Hei sann, velkommen, torsdag igjen. Så det går, tiden går fort. Det 14 dager siden vi var sist, så jeg beklager at det ikke ble noe forrige vike, men sånn det av og til. Og ikke har vi kommet oss så langt I sesongen at det blir nok Montour forløpig. Den ikke kommet til landet. Jeg vet at den kom på markedet I Paris og der omkring, men der ikke vi. Vi her. Så hjertelig velkommen, og selv om vi ikke har Montour, så har vi I hvert fall andre franske oster I dag. Fra nord til sør og sør-vest. Ganske forskjellige, men fantastiske oster, alle især, så det heter. Hver især, hver især, så det heter. Ja, liksom sånn. Så det, så ja. Jeg tror vi skal begynne helt I sør-vest, for det på sett og vis den mildeste osten, og den heter Tom de Chèvre Daidieu. Unnskyld, og den kommer fra landsbyen Daidieu, det I Pyreneene, helt vest. Det ligger for de som opptatt av varmekilder og litt underverker og høyere makter og sånn, så ligger det mellom Lourdes og Pamplona, hvis du skal på ost, nei ikke ost, okse, begynner på okseløp da. Så er Pamplona byen å være I. Så det her jo også liksom mer eller mindre på rut og altså på pilgrimsleden til Compostela, Santiago de Compostela. Så kan man fra Frankrike og går over og vestover, sørvestover. Så ligger helt på grensa til Spania, samt 2,5 timer kjøre hvis du skal til San Sebastian, da må du gjøre en runde opp og til Bayonne og Biarritz og ned igjen langs med kysten. Så ligger jeg oppe I fjellet her I en liten dal som jeg ikke husker navnet på så liksom sånn så det den ja, nei, men skal vi se vi skal bare endre litt her sånn, det den osten her så veldig sånn kvit og fia kvit altså den litt sånn elfenbeins kvit, det jo geitemelk det her da jeg lager på samme måten som osai irati oso irati som en saumelks ost, men altså mens det her geit og kommer fra omtrent samme plass. Jeg håper ikke dere ser inn I kommentaren som heter Svart kaffe Mathilde, for det skriver seg fra pultost. Så kan jeg bare gjøre litt sånn, så ikke det kamera der står og virrer sånn. Men den får en helt annen smak. Hvis dere kjent med oso irati, så den rund og veldig søt og ja, søt og så, men den har en sånn fin sødme, veldig likandes. Det vel den osten som har vunnet flest konkurranser I av alle oster rundt om I verden opp gjennom tidene. Så det sånn, skorpa vaska, men den tørr og fin. Sånn, det ikke noe sånn kleimet her. Skal vi se, skjer det litt. Så ostene mine fra Galoppen I dag I mathallen I Oslo. Har litt mer krydderpreg, altså litt mer sånn kraft enn oso iratin. Hasselnøtt, melk, smeltet smør. Ja, det sånn. Det jo en sesongost, siden den av geitmelk. Så den blir ystet fra mars til oktober, så begynner den nærmest sesongen. Så det her en
vår ost som vart ystad i vår en gang. Den ikke eldre enn det. Hold fast. Flott konsistens. Mm. Kommer litt mer sødme og sånn, og meieri da, vil jeg bruke uttrykket. Etter hvert som det du trykkes, eller spiser på den, tygger på den. Mm. Ja, veldig gul. Den tåler godt den rødvin fra Syd-Frankrike. Den kan gå opp mot Bordeaux. Det ikke så langt under. Languedoc. Rosio. Vil fungere veldig flott. Men også en Bordeaux. Ikke for mye tannin i den. Altså, enten så får den være litt sånn avslepen og avrundet og vel lagret, eller så må du ha en som ikke har, eller som har en god del mellom å trykke i seg, altså østside gjerne det da. Det var liksom sånn, ja. Så, veldig, veldig behagelig ost. Tror den veldig ny i Norge. Den ikke så fryktelig gammel, altså sånn tradisjonsmessig. Altså, det jo mest, ja det ikke mest, altså de har laget geitmelksoster i Pyreneene lenge, så det liksom ikke slik at det bærer sauemelksoster her, for all del. Betmal også en geitmelksost, og det en klosterost, og den var laget veldig lenge. Så det liksom, så, men ser vi inne på alder, så kan vi nå gå til en som har vært laget veldig lenge, og det den her. Maroal, altså Maroilles, Maroal på fransk, det en beskyttet opprinnelsesbetegnelse, altså AOP. Og dette har de laget i 1000 år, cirka. Fra de begynte, altså i Abbaye de Maroal, munkene begynte å lage den der sånn rundt år 1000, cirka det der. Så det her, så da er vi helt nord i Frankrike, litt mot nordvest, i Picardie og Nord-Pas-de-Calais, heter disse to departementer, eller fylker, eller områder, eller hva det var du vil. Og osten har navn etter byen Maroal, som ligger der litt sånn øst for Arras og sørøst for Lille. Da er du helt på grensa, liksom sånn. Så dere da har sånn noenlunde Frankrike-kartet og grensområdet til Belgia klart for dere, så vet dere hvor vi befinner oss. Det her er en drøkitt ost. Det kjenner du nå å trykke på. Det er ganske tørr skorpe på den. Men den er litt sånn, bitteliten grann klissete. Det var vel sagt at i en periode så var det forbudt å ta med denne osten i baggen på offentlig transport i Nord-Frankrike. Jeg tror det liksom sånn stemmer. Hold fast den her også. Som er gulaktig i altså osten, litt sånn små hull. Typisk sånn rødkitt ost. Ja, det her en stinker da. Jeg synes det veldig moderat duft på den. Man sier det. Skorpe og litt sånn fin stripe til det, vel et eller annet. Sånn at den er litt presset med et eller annet, og så slik at det får sånn flotte rille bortover her. Akkurat nå skjer jeg bort det, sånn, jeg får på ene siden, og så kan vi nå smake litt her. Det er litt sånn, ja, jeg vet ikke hvordan jeg skal karakterisere, jeg kunne jo sagt kloakk, men det er jo ikke, liksom ikke det. Men den har jo en spesiell duft, denne her rødkitt bakterien da, vi har det. Det er ikke så ofte jeg har spist denne osten her. Det er litt sånn
mycket Nordfrankrike har haft fokus på. Vad är det med? Flott. Salt. Kraftig i smaken. Det är sånt uvant kraftigt till rödkitta och bär liksom sånt, det är ju gärna milde. Här också är det alltså de duftar starkt och så är det mild i smaken. Den är ganska kraftig. Men flott ost. Smör. Här också. Den var väldigt god. Men det förutsätter ju att du likar rödkittsostar då. Jag syns det är, det har säkert sagt många gånger för Bartolle. Men det är förutsättning att du syns, att du syns att rödkittsost är gott. Jag syns det är ufattligt spännande ostgruppe. Och så är det ju så att det är som inte så många vet, men så är det sånt som Comté och Gruyère och Beaufort och Appenzeller och dessa här faste alpeostarna. Säkert att de var också, svenska att de var. De är, har ju också vaskat skorpa, alltså sån rödkitt skorpa. Det är bara det att det, där är ostarna så fast att den blir inte så klissigt och får inte den lukta som de får när strax osten är halvfast eller mot det myke, så är det mer vann i den, så att det skorpa får helt annan konsistens. Alltså bara stick fingern på en époisse och så känner du det i 14 dagar efterpå, oavsett hur mycket du vaskar det i dessa tider. Så, men den här är inte sån. Den sitter nog lite i fingrarna, men du känner väldigt tydligt att det är en rödkitt ost. Fantastiskt till en rödvin. Det är en moden champagne. Det är ju inte så långt till Reims och champagne, så det är ju naturligt att naboområdet är representerat. Men eller så kan du tåla väldigt mycket rödvin. Kanske en röd från Loire på Cabernet Franc eller Gamay eller av och till Pinot Noir. Men helst Cabernet Franc fungerar väldigt flott. Men andra rödvin också för all del. Så öl, trappist, jag är inte personligt så glad i. Akkurat trappistöl, men det är ju en klosterost, så ett klosteröl vill fungera väldigt flott. Jag syns det var en nydlig ost. Jag har ett stort stycke. Vi skulle ha haft smaking tidigare idag. Ja, den avlyste vi, så vi, jag har lite extra ost, men jag må ha med en bit till här. Det här var väldigt bra. Ja, spiser jo skarpa da. Ja, det synes jeg du også skal smake på. Eller, ja, tenk ikke å spise den hele tiden, men at du smaker på den gir ikke noe negativ smak til osten. Av og til så kan skarpa gi et bittert preg, men ikke i dag. Ikke den her. Veldig. Det var veldig godt. Jeg må spise mer bare vel. Er firkanta. Eller ja, firkanta er rektangulær da. Som en del av disse ostene er. Den her er det. På Levesque er det. Vi hadde St. James, brittisk St. James, som er samme type annet på sauemelk, den er også firkantet, så det er en viss tradisjon for det. Så har du andre som ser på oss, som Münster og Livarron, sånn, som da er runde. Så det var det. Liksom sånn, til slutt så skal vi ta og dra oss sørover igjen, men lenger øst. Vi skal til den vakre øya Ildebote, altså Korsika. Der har de en ost som heter Près d'amour. Jeg lurer på om ikke det betyr altså kjærligheten, så å sette birth of love på engelsk. Jeg sliter litt med å oversette det til norsk. Den er også
Ja, og veldig sånn fantastisk skorpe da, hvis du har sansen for litt sånn mugg og greier. Den har også et annet navn innimellom som heter Fleur de Marquis. Så det er samme osten, bare sånn at du klarer over det. Så det som er spesielt med denne osten her er at den er skorpe er dekket av et lag med tørka urter. Og her er det fennikelfrø, her er det rosmarin, her er det einebær, paprika er spesielt. Form for paprika, og der er sar. Så vi ligger utenpå og gir et veldig flott preg, både smaksmessig og duftmessig til osten. Det er en kjempeost. Den er av saumelk. Jeg ser den er veldig hvit. Selv om den er litt sånn mot elfenbein inni her. Så den er litt lysere inni midten, og det er naturlig. Og så er han halvfast, så ser han litt sånn, begynner å bry, litt sånn, ser dere det? Litt nedbryting her mot i bunnen her, for det pipler litt uten øye her, og det er litt sånn nedbryting for skorpa, som ble helt svart på fingrene. Så her er det jo mugg, det var muggår, tenker jeg, i tillegg til, som er da naturlig mugg, i tillegg til disse urtene da, det liksom sånn, så det. Det ligger litt sånn her. Og her kan du godt spise skorpa, fordi at den har så fin smak av urtene. Og setter preg på osten. Veldig kremete. Fin syre. Er ikke nødvendigvis så gammel den osten her. Moden er fra 2 uker til 2-3 måneder. Og den her kan fremstå som fersk, selv om skorpa er jo veldig utviklet. Den er det, men den er i hvert fall ikke sånn ultra gammel. Syrlig, litt sånn sitrus i smaken. Fantastisk, jeg har hatt den mange ganger før. Jeg synes det er en god ost. Og så er det sånn. Men hvis han skrekkblandet fryd, man serverer en slik ost med en sånn skorpe. For det kan jo skremme vett av noen av kvarmen. Men det er liksom sånn, det er utenpå inni er det altså en helt nydelig ost. Men han, ja, modere sånn, rømme, yoghurt. Fantastisk. Den her er rimelig greit tilgjengelig, også andre plasser enn der jeg kjøpt den. Så det bør være mulig å få tak i den. Altså, fin syre, altså, veldig fin syre. Da tenker jeg på sånn surmelksyre. Alle liker surmelk. Surmelk er fantastisk. Pernille, jeg har kjøpt den på Galoppe i mathallen, og der har de den. Men det kan godt være at de, nå vet jeg at du bor i Oslo, så det er greit. Kan være at de har den andre plassen også. Og så spør du om vinanbefaling til den første. Altså den her som kom fra Pyreneene, rød Bordeaux. Kan godt for så vidt være hvit også, det er greit det. Men litt moden eller utenfor mye tanniner da, så kan du velge. Alternativt litt kraftigere viner fra Languedoc, Madeira og sånn, tåler det veldig fint. Den andre Maroi, en rødvin fra Loire på Cabernet Franc, eller champagne. Gjerne moden champagne med litt fylde. Også den her siste, som altså på Korsika så må du jo drikke lokalt, enten er noe rødt eller hvitt. Hvis du er i Norge, så en Albarino, altså da er vi på vestkysten av Spania, eller en Riesling, tysk Riesling, tørr, eller om den har litt restsødd, men det gjør ingenting. Altså om det er en kabinett, men det kan godt være en tørr. Og hvis du er på Derø, en Rioja eller en annen på Tempranillo-drue, altså det er Rioja-drua.
Men det trenger ikke på død og liv være reserver eller grønne reserver. Det kan godt være en kreans. Det er litt sånn fersk, så den har litt frukt. Så det er de vinene synes kan passe. Ja, ja. Den er så fin og fremmet. Det er nytelse å spise. Og så får du litt sånn flotte krydder eller urte preger på den, som gir deg en piff. Korsika, brin d'amour, altså brin de apostrof amour, eller fleur de maquis, sånn, samme osten. Tilnærmet. Jeg skal ikke si at det om det er to like, eller om det er samme osten som bare har litt sånn forskjellig navn, det har ikke helt kontroll på her i sitt akkurat nå. Så, men en fin, frisk, vestspansk eller nordportugisisk vin på Alvarinho-dru. En Riesling eller en sånn, Tempranillo. Ja, Crianza. Sant, så ikke den for lagret, for mye eiker. Ikke så mye eiker i å ha lenger. Sant. Nei, ser du det? Ja. Så neste gang skal jeg skrive hvor jeg har kjøpt de. Så i hvert fall de som da er i Oslo kan gå dit da. Så av og til så betyr det en bytur litt hit og dit. Denne gangen her så var jeg på en plass. Så det. Ja, jeg tenker at vi sier det var det. Og så er det jo hyggelig at du vil smake sammen med meg, det er klart at det er jo et poeng, det, så da kan man lære litt, så går det an å skrive i kommentarene her da, hvis man er uenig hva jeg måtte smake, men smak er veldig forskjellig, og hvordan vi opplever smak er veldig forskjellig, så vi kan ha forskjellige oppfatninger av det, og derfor så er det jo veldig morsomt å smake sammen folk, for da kan man få en diskusjon. Så det er jo en egen nytte, det. Så, og når jeg nå har en dialog her med en som Pernille som sitter og ser på, så skal hun også på level 1, Academy of Cheese, så det blir veldig morsomt når det kan komme i begynnelsen av november. Så det er lov å melde seg på, der er plasser. Det er ikke så veldig mange vi har når, i disse koronatider, som jeg tar litt ekstra hensyn, men der er fremdeles plasser på det kurset der. Det er morsomt, og det er lærerikt, og dere kan gå videre og bli Master of Cheese i løpet av 2022-2023, hvis dere ønsker det. Det tar litt tid, men det er mulighet. Så, Sandre, jeg vet ikke helt hva som kommer neste vike. Hvis Montår har kommet til landet, så kommer den. Hvis ikke, så skal jeg love å poste det enda litt tidligere. Denne gangen var det på tirsdag, tenker jeg. Så slik at det er bare å bestemme seg. Slik at de som vil kan dra ut på tur og handle. Så, men bortsett fra det, så sier vi takk for i dag, og velkommen tilbake, eller på gjensyn, på neste torsdag. Se frem til det. Ha det så godt!